Her har vi en oppgave, og jeg vil for all del anbefale at du egentlig setter på pause og prøver å løse den på din egen måte. Se hva du kommer fram til. Fordi når man lærer seg ting på egen hånd, så har det en tendens til å sitte mye bedre. Man husker metoden mye bedre hvis man kommer opp med det på egen hånd. Og selv om du ikke får det til, så har du allikevel fått litt erfaring med hva som ikke funker. Og det er faktisk noe som også gjør seg veldig bra å ha med videre. Men ja, skal i hvert fall fortsette med å løse denne oppgaven her. Kanskje du allerede har lyst til å finne en tilsvarende løsning. Kanskje du har funnet en helt annen løsning, enda bedre. I hvert fall måten jeg liker å løse sånne her oppgaver på, det er å se på at hvis vi prøver å dele bort, vi ser jo at x befinner seg som eksponent på begge sider av likhetstegnet. Og hvis vi prøver å for eksempel dele bort 3 og 5, så vil de egentlig bare havne på forskjellige sider, men de vil aldri forsvinne. Så det jeg liker å starte med, det er bare å ta logaritmen av begge sidene med en gang. Og det som er veldig, veldig viktig her, og det her ser jeg veldig mange gjør feil, det er at når vi tar logaritmen, så tar de ikke logaritmen av hele sida. De tar logaritmen av 3, og så ganger de det med logaritmen av 7 i x-te. Og det er helt feil. Fy skam seg. Man tar logaritmen av hele greia. Så man tar logaritmen av 3 ganger 7 i x-te. Det er venstre side. Og så tar vi logaritmen av hele høyre side. 5 ganger 4 i x-te. Og det kommer jo av at logaritmen til a ganger b, det er ikke lik logaritmen til a ganger logaritmen til b. Det er jo ikke sant. Det som er sant, det er at logaritmen til a ganger b, det er lik logaritmen til a pluss logaritmen til b. Så herfra så kan vi jo splitte opp, og så sier vi logaritmen til 3 pluss logaritmen til 7 i x-te. Det blir da venstre side. Da har vi splitta opp det her på riktig måte. Og så gjør vi det samme på andre sida. Logaritmen til 5 pluss logaritmen til 4 i x-te. Så veldig oppmerksom på at når vi skal ta logaritmen av begge sider, så tar vi logaritmen av hele greia, og ikke logaritmen av de enkelte faktorene. For eksempel så kunne du jo hoppa helt ned hit, men da er det veldig du må være veldig oppmerksom på at du tar logaritmen til den første faktoren, og så plusser du det med logaritmen til den andre faktoren, og ikke bruk gange hvis du skal ta og separere dem med en gang. Så med den lille leksjonen ut av veien, så kan vi jo fortsette med å hente ned x som står som eksponent i argumentet på logaritmene. Så vi har logaritmen til 3, og så skal vi plusse det med x gange logaritmen til 7. Da har vi splitta opp den her på riktig måte òg. Det skal bli lik logaritmen til 5 pluss, og her gjør vi det samme, x ganger logaritmen til 4. Og her må vi også være veldig oppmerksom på regnerekkefølge. Egentlig så kan vi jo sette parentes her, fordi vi skal jo alltid gange før vi plusser. Så her står det ikke LG3 pluss x ganger LG7. Det står faktisk LG3 pluss x ganger LG7. Så vi må være veldig oppmerksom på det. Så hvis det hjelper deg, så kan du godt sette parenteser rundt det her, bare for å minne deg sjøl på at du skal faktisk gange før du plusser. Så det vi kan gjøre nå, det er å samle alt som har med x å gjøre, på én side av likhetstegnet. Så for eksempel hvis vi ønsker å samle det på venstre side, og jeg pleier som regel å foretrekke det, så kan vi starte med å vise hva som ikke har x i seg. Og da tenker vi på ledd i første omgang. Så det her leddet har ikke x i seg, og det her leddet har ikke x. Det her leddet er jo et ledd med to faktorer. Det er et gangetegn her, men det separerer faktorer, ikke ledd. I første omgang så er vi ute etter å separere leddene. Men den her befinner seg allerede på høyre side, så vi ønsker å få flytta den her over på andre side. Den er positiv, så vi trekker fra logaritmen til 3 på begge sider. Og da står vi igjen med x ganger LG7
Og nå har vi jo trekt fra den her, så den forsvinner. Og her har vi LG5, og vi har pluss x gange LG4. Og så skal vi trekke fra LG3 på denne siden også. Og så ser vi at nå har vi det her som står igjen. Men vi ønsker først å få flyttet over den her. Så det vi gjør, det er at vi trekker fra x gange LG4 på begge sider. Så vi skriver den der, og så fortsetter vi. Da står vi på venstre side igjen med x gange LG7, og så skal vi trekke fra x gange LG4, lik, og da står vi igjen med bare LG5 minus LG3 på den siden her. Sånn. Men vi har jo fremdeles de logaritmene her vi må kvitte oss med, men vi ser at begge leddene, og i det tilfellet her så er leddene separert av et minustegn. Begge leddene inneholder faktoren x, så den kan vi sette utenfor en parentes. Og så setter vi LG7 minus LG4 inn i parentesen. Og det vi har gjort her er egentlig bare å faktorisere det som står på venstre side av likhetstegnet. Og du vil jo merke det at hvis du ganger den x-en her inn i parentesen igjen, så vil du få det samme som sto her. Vi har bare gjort det motsatte av den prosessen. Men nå kan vi ta og dele på hele det uttrykket her. Så vi deler på logaritmen til 7 minus logaritmen til 4 på begge sider av likhetstegnet, selvfølgelig. Så da står vi igjen med x er lik LG5 minus LG3 delt på LG7 minus LG4. Og igjen, her har vi det på eksakt form. Dette er det presise svaret på oppgaven vår. Her setter vi to streker under svaret. Eventuelt, hvis oppgaven ber om en tilnærming, så er det sånn cirka lik 0,91. Så der setter vi to streker under svaret, hvis oppgaven ber om en tilnærming på desimalform.